Jeg heter Even. Jeg er 27 år og kommer fra Oslo. Da jeg først hørte om OfficeX, så ble jeg rett og slett glad. Fordi jeg mener det er nettopp et sånn type prosjekt Norge trenger. Lenge så har jeg syntes at politikere og folk i næringslivet snakker på en måte som ikke treffer den yngre generasjonen. Og det er jo veldig dumt. Fordi de mulighetene som norsk næringsliv og Norge faktisk tilbyr, de er enorme. Men de formidles ikke på en måte som treffer ungdommen. Jeg tenkte derfor at hvis jeg kan være med å formidle dette på en annerledes måte, så har jeg jo selvfølgelig veldig lyst til det. Og jeg skal gjøre det på ditt språk. Jeg håper at det gjør at du engasjerer deg enda mer enn det du har gjort før. Jeg håper du har lyst til å følge meg og de tre andre formidlerne i OfficeX videre. For jeg tror dette her kommer til å bli veldig, veldig moro.